vlogg. I dag så er Katinka her. Det er 11. desember, og jeg filmet ingenting på søndag, fordi jeg ville egentlig bare ha en litt fridag. Så da skal vi åpne en ny pakke. Og til dere som spør, ja, jeg snur alle de der. Veldig mange som kommenterer at jeg skal gjøre det, jeg gjør det. I dag så var det en matte liquid lipstick. Det var en veldig fin sånn mauve rosa nude farge. Greia er at jeg elsker at de har ikke sånne knasje røde og blå og hva enn det må være, fordi det bruker jeg ikke. Så denne var veldig fin. Hva står det bak der da? Recycle your empties with our upcycling tutorials. Bra. Nå etter hvert så skal jeg dusje, fordi jeg har ikke dusjet håret mitt på siden fredag faktisk. Fordi jeg har krøllet det, så jeg ville ha det. Så det skal jeg, og så skal jeg redigere og laste opp en video i dag, den hvita videoen. Katinka skal sove. Det er bare å følge med. Nå har jeg bare lyst til å sette meg ned litt og snakke med dere. Det er en del ting som jeg synes er veldig viktig at dere vet. Og jeg har på en måte snakket om sånn personlige ting før flere ganger, og vært veldig sånn åpen om dere med mye rart. Men det er ikke alle som har sett i videoene, og jeg tenker sånn, grunnen til at jeg ikke filmer like mye hver eneste dag på vloggen min, er for eksempel fordi det er dager jeg føler meg helt revva, og jeg vil ikke si til noen, fordi at, jeg vet ikke, da føler jeg at jeg maser om oppmerksomhet. Og nå snakker jeg veldig mye rundt det her, og nå snakker jeg egentlig veldig mye bullshit med greia at humøret mitt er at jeg blir veldig deppa. Sånn, når jeg blir deppa, så blir jeg veldig deppa, og jeg kommer ikke opp igjen, med mindre enn noe som er veldig, noe jeg er veldig, veldig glad i, eller noe som gjør meg veldig, veldig, veldig glad, får meg opp igjen på en måte. Men det her er sånn alle mennesker er. Vi har rullebane, holdt jeg på å si. Vi har på en måte en karusell som humørsvingninger. De fleste av oss, når vi går gjennom puberteten, går gjennom livskriser, går gjennom på en måte livet da, generelt. Man kommer til å føle på mye forskjellig rart, og det er det. Jeg følte at på ungdomsskolen så gikk jeg gjennom veldig mye teite ting. Jeg hadde mulighet til å på en måte si at jeg hadde sosial angst, for det ble veldig feil av meg å si, fordi jeg ikke ble diagnostisert det. Eller jeg har ikke vært hos noen psykolog, men jeg pratet veldig mye med skolepsykologen vår, eller hva jeg skal kalle det, sånn hjelpe... Det er vel på en måte sånn... skolepsykolog, person man prater med som jobber på skolen, som er utdannet til å prate med elever om sånne ting. Snakket veldig mye med han, snakket litt med lærere. Når jeg startet på ungdomsskolen, har jeg sagt før, men da var jeg veldig usikker. Jeg var veldig usikker på alt. Det å gå på bussen for meg var det største problemet på hele ungdomsskolen, på grunn av at jeg følte alle kikket på meg. Jeg var den siste som gikk på bussen. Jeg prøvde å unngå å dra på den bussen hver dag fordi jeg ikke ville. Og mamma og pappa trodde det var fordi at det var mye lettere å bli kjørt, da kunne jeg sove lenger. Men det var ikke det. Det var fordi at jeg sa det aldri til dem heller, men jeg syntes det var så utrolig ekkelt å gå på bussen. Fordi jeg følte alle stirret på meg. Jeg følte at uansett hvor jeg gikk, så stirret alle på meg, med mindre jeg gikk med en. Med mindre jeg hadde en ved siden av meg, som følte meg, eller ja, sånne type ting, var med meg da, hele tiden. Og det ødela veldig mye for meg selvsikker. Min selvsikkerhet gikk veldig dass på ungdomsskolen, fordi jeg brydde meg alt for mye om hva folk syntes om meg, jeg brydde meg alt for mye om hva jeg hadde på meg, jeg brydde meg alt for mye om alt, og overtenkte alt, så jeg har alltid vært, jeg overtenker det minste lille ting, og det er slitsomt. Jeg skulle ønske meg kunne skru da, men det går ikke. Og det handler om venner, det handler om når jeg hadde kjæreste, det handler om alt mulig rart. Jeg blir veldig usikker, og derfor er det veldig vanskelig for meg å stole på nye folk. Det med sosialt meg på ungdomsskolen har vært ekstremt vanskelig. Jeg har alltid vært veldig genert når jeg møter folk for første gang. Det har blitt mye bedre nå. Jeg har alltid vært usikker på andre mennesker, og alltid vært usikker på hva folk synes om meg. Frem til jeg begynte med YouTube, og det ligger jo litt igjen. Jeg er fortsatt veldig usikker når det gjelder det å gå alene. Å gå i store folkemengder er kanskje litt verre, for jeg vet ikke, jeg føler alle kikker på meg, og så blir jeg veldig sånn, så jeg prøver bare å ignorere alle rundt meg, og kikke på telefonen, eller se rett frem. Hvis dere møter meg på skolen, jeg er ikke meningen å være bitch, men jeg takler ikke å se folk i øynene. Da blir jeg klein, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, og da kikker jeg rett frem, eller på telefonen, for det er mye lettere for meg å bare stenge alt ute. Jeg på en måte er ingen, jeg kan være veldig nøytral, det er hvis jeg ikke kjenner folk, eller hvis jeg er sliten. Ellers er jeg enten der oppe, der nede, eller midt mellom, veldig sånn. Jeg vil selv si at jeg er midt mellom helt plagsom, jeg kan irritere dritten ut av deg, fordi jeg snakker så mye, og jeg maser så mye, og jeg kan være kjempeirriterende, også fordi at jeg kan være kjempesur, jeg kan være kjempegretten, jeg kan være kjempeirritert. Men jeg kan også være din aller beste venn, jeg kan også få deg til å le, jeg kan også få deg til å ha det jævlig gøy med meg. Jeg vil bare at dere skal vite at uansett om dere sitter med mange
usvarte svar om dere selv, om dere sitter og irritert fordi folk klager på hvor sur du eller at du var sur den dagen, eller at du har humør som går sånn, du greier ikke å komme deg ut av det. Du sitter og tenker på en ting en time, en dag, en uke, og du greier ikke å si til personen, jeg vet hvordan det jeg har hatt det sånn hele livet, og jeg kommer nok til å ha det sånn veldig lenge, at jeg har det 100% superbra. Jeg elsker livet mitt, og jeg har det skikkelig bra, men også de dagene jeg har det i rabba, så er det helt jævlig. Ja, jeg ville bare si tusen takk for at dere hadde hørt på det drittet her, og nå skal jeg redigere vlogmas. Ok, ha det. Nå klokka 11. Ja, som dere har sett, så har jeg ikke fått filmet så mye i dag, på grunn av at jeg ikke har gjort så mye. Jeg har seriøst bare vært hjemme i hele dag og redigert, så jeg har fått redigert masse. Og så nå skal jeg prøve å finne Julie Blodfjell, så jeg får sett. Jeg tror vi egentlig snakkes i morgen, for i morgen så skjer det litt mer. Nada! Hei, velkommen. Jeg ser som Petter Uteligger. I dag ser jeg faktisk ut som Petter Uteligger. Du gangster hud! Fader, det 12. desember i dag. This one looks good. Save energy by unplugging anything you're not using. Hva er dette? En kost! Åh, jeg trodde først det var mascara. Sminkekost. Åh, den kan man bruke liksom til sikkert sånn cream contour eller andre måte. Fy fader. Den var fin. Det er sånn bitteliten kabuki buffing. Nå skal jeg ned og lage meg litt mat. Jeg er ferdig på skolen. Filmer ikke på skolen i dag. Så skal jeg ta meg PC min ned, sånn at jeg får lastet opp litt greier og sånt. Forresten, jeg åpner ikke flakskalenderen min på kamera, for at jeg skjønner ikke hvorfor det heter flakskalender, for det er jo tydeligvis ikke noe flaks oppi der, for å si det sånn. Så nå så jeg har vært og trent. Trente crossfit i dag. Nå i det siste har det vært litt variering mellom unnskyld, jeg skjelver så forbannet mye, jeg skal sette kamera her og sånt. I det siste så har det vært litt sånn variering mellom crossfit og treningsstudio. Det er ikke alltid liksom kompisen min, Kevin, kan være med eller ikke gidder å være med på crossfit. Så jeg liker veldig godt å være på crossfit, for da føler jeg på pumpa ut mer, og jeg har jo begynt jo, som jeg sagt tidligere, på crossfit i 10. klasse. Hadde jeg pause i 2. klasse, tror jeg. Og jeg gikk sånn noen få ganger i løpet av et år. Men jeg trente fast sånn fra 10. til 1. klasse, og nå begynte jeg igjen i august i år. Jeg personlig liker trening på grunn av at jeg føler meg mye bedre i egen kropp. Og det har jeg alltid gjort når jeg trener. Så føler jeg meg bra, helsa mi er mye bedre, astmaen min blir faktisk bedre å trene. Generelt formen min og sånne ting. Så for meg så funker trening veldig bra. Jeg prøver ikke å skape noe kroppspress her ved å si at alle skal trene, men aktivitet generelt er sunt for kroppen, det er jo ingen hemmelighet. Men jeg kommer nok alltid til å synes at crossfit er best, for da greier jeg å pushe meg mer enda mer. Når jeg trener, så er jeg veldig, veldig, veldig glad i kroppen min. Det er ikke sånn at jeg ikke liker den til vanlig, men jeg føler meg bedre når jeg trener. Jeg føler meg bedre i egen kropp. Jeg blir så glad å trene, det er helt sinnssykt. Humøret mitt går fra 0 til 100 sånn. Ja, og så føler jeg får mye mer muskler i, altså nå har ikke jeg så veldig mye muskler i armene, men sånn, skal jeg stå her og flekse liksom. Muskler, jeg har på en måte alltid hatt store skuldre, breie skuldre, og når jeg på en måte da får litt sånn muskel i dem, så jeg synes det er veldig fint. Jeg trener ikke for å bli noe tynn, eller tynnere da. Jeg trener for å få muskler for å være sterk. Man ser jo ikke så veldig mye forskjell, sånn. Skjønner du? Men jeg pleier å flekse litt. Ja, rumpa mi blir ikke så veldig mye større. Den er født flat og kommer alltid til å være flat og fin. Jeg vet ikke hva jeg prater om i dag, jeg er bare 150 nå fordi jeg har trent. Så nå så skal jeg dusje, og så skal jeg redigere vlogmas den her, og så skal jeg se om det er nok content til å lage dette igjen. Dusjen! Sånn, så da har jeg nettopp dusja. Da skal jeg bare, jeg fikk melding av Martine at hun vil ringe meg om et eller annet, så da skal jeg snakke med hun litt, og så tenker jeg at vi ser hva som skjer egentlig igjen. Sånn, nå sitter jeg egentlig og lager thumbnail til vloggen som er allerede ute når dere ser den her. Og jeg vet ikke helt om dere liksom, jeg har jo sagt at jeg ikke skal ta med alkohol og sånn i videoene mine, og nå på en måte filmer jeg at folk drakk alkohol. Dere må bare si fra om dere helst ikke vil ha sånt, fordi da slutter jeg med det. Det var bare, jeg ville filme på det forsø og sånt, ble det med alkohol. Altså, ikke at folk drakk det generelt, men liksom sånn at det sto på bord og sånt. Alle var 18 da, sånn at dere vet det. Men nå skal jeg bare redigere ferdig, og så, ja, nå skal jeg bare redigere og gjøre meg ferdig, og så, ja.